Takk igjen nok en gang for at jeg får lov å komme hit til katolsk grovbrød og snakke om min konversjon. Egentlig så er jeg ikke så glad i å snakke om meg selv, og det er ikke sikkert jeg kommer til å snakke så mye om meg selv heller. Men man kan forstå noen beveggrunner for hvorfor jeg er her i dag, og hvorfor jeg har gått den veien jeg har gått. Jeg har fått en titel fordypning og utvidelse, og forhåpentligvis når foredraget er over, så har det blitt noe i den retning. Hvorfor ble jeg katolikk? Og spørsmålet kan jeg svare med bøker og lange svar og dype svar, og jeg kan svare det veldig kort. Jeg kan gjøre de fire punkter, for eksempel fordi jeg vil være en kristen. Og den kristne tro har ledet meg til kirken. Derfor er jeg katolikk. Eller fordi jeg tror på Jesus Kristus og vil følge ham. Derfor er jeg katolikk. Eller fordi jeg trenger kirken for å tro. Derfor er jeg katolikk. Eller fordi jeg etter hvert ikke kunne stå utenfor kommunionen med den ene hellige katolske apostoliske kirke, som jeg hadde bekjent meg til i den nikenske trosbekjennelse i lang tid, men ikke vært i det fulle fellesskap med. Derfor er jeg katolikk. Disse fire punktene kan godt stå som grunnen til at jeg konverterte til den katolske kirke. Alle sammen er sanne for min del, og jeg vil rett og slett være en kristen som lever det kristne livet jeg ble døpt til å leve i kirkens fulle fellesskap. Så det er Gud som har ledet meg hit ved sin ånd. Det er troen som har ledet meg hit. Derfor er jeg blitt katolikk. Men begrunnelsen kan gjøres lenger og bredere. Og for om lag ett år siden så kom jeg ut med denne boken her, Fra Luther til Peter, en pilegrimsbekjennelse. Og her beskriver jeg min egen vei fra oppvekstår i norsk-luthersk misjonssamband, gjennom teologistudiet på Menighetsfakultetet, mitt prestekall, ordinasjon og tjeneste som prest i Den norske kirke i 19 år, videre arbeid med teologisk refleksjon i prestetjenesten, en kirkekamp omkring ekteskapsteologien i Den norske kirke, og en stor frustrasjon over manglende apostolisk tilsyn i samme kirke. Derfor jobbet jeg med tilsynsordninger, men det ble et salig kaos av det, så jeg til slutt konverterte til det stedet hvor kirkeretten finnes, den katolske kirke. Veien fram til min konversjon har brakt meg inn i to store oppbrudd i livet. Jeg har i boken kalt det for to exodus, fordi det har vært utganger av steder man har bodd, av steder man har hatt familie, av steder man har hørt til. Et exodus er en utgang fra et personlig, nært, åndelig og sosialt fellesskap, og utganger fra sammenheng jeg en gang kjente en dyp tilhørighet til, og et slikt oppbrudd har kostet og koster. Mitt første exodus var en utgang fra misjonssambandet, hvor min bestefar, ja, guru er kanskje ikke noe kristent ord, men han var i hvert fall en anerkjent og viktig leder i misjonssambandet. De kalte det gjerne for høvdinger. Det var på midten av 90-tallet at jeg forlot misjonssambandet. Og senere kom utgangen av Den norske kirke, det var bare for 2 år siden, så jeg er en fersk katolikk sånn sett. I 2016 ble jeg den 29. oktober tatt opp i kirkens fellesskap. Utgangen fra Den norske kirke var samtidig en kallsprøve. Virkelig en kallsprøve, fordi jeg måtte bore dypt i mitt eget ordinasjonsløfte jeg hadde gitt Den norske kirke, men det var jo ikke kirken Den norske jeg hadde gitt den, det var jo Gud. Og den forpliktelsen jeg hadde gitt Gud ved min ordinasjon, sviktet jeg den ved å gå ut. Og det var ikke enkelt å svare på, i hvert fall ikke før du har tatt konklusjonen, var det masse anfektelser knyttet til det.
utgangen var samtidig et trossprang, fordi jeg la til side hensynet til mitt levebrød. Hva skulle jeg nå gjøre? Jeg visste ikke at jeg skulle være så heldig å bli lærer. Hva skulle jeg nå gjøre som ikke lenger var prest i den norske kirke? Hvilken vei vil Gud lede meg, og hvordan vil han bruke mine gaver og min utdanning og mitt arbeid videre? Så inntekt og arbeid og fremtid måtte jeg legge i Guds hender og gå ut i det ukjente og usikre. Jeg har i boken forsøkt å holde flere ting sammen i denne prosessen. Fordi jeg vil svært nødig kaste et dårlig lys over de sammenhengene jeg har forlatt. Jeg vil være nøye med å holde fast på alt det gode som jeg har fått i mitt liv som protestant. Jeg kan selvsagt fortsatt vedstå meg svært mye av min bestefars teologi og åndelige innsikt. Og arven fra misjonssambandene er jeg takknemlig for på svært mange punkt. Jeg satt i samtale med Pater Pollestad en kveld for en tid tilbake, og han sa at den fremste apologet for katolsk etikk i Norge i dag er Espen Ottesen. Og han har et poeng. Han er prestetalsmann for misjonssambandet. Og jeg skylder den norske kirke mye gjennom det jeg har fått gjennom fellesskap. Og hvordan også den norske kirke var det stedet som ledet meg inn i gleden over liturgien. Så jeg skylder disse miljøene, og jeg skylder ikke minst Gud takk for det disse sammenhengene har gitt meg. Og da kan jeg ikke snakke stygt om de eller smått om de. Den innsikten jeg fikk der i Bibelen, i den kristne tro, i kallet til omvendelse og til misjon. Og så er bildet likevel sammensatt, og kanskje når kvelden er over, eller foredraget er over, så vil kanskje noen si at jeg ikke var så snille med disse sammenhengene likevel. Og da er det ikke meningen at jeg skal være stygg, men av og til så må man sette ting kanskje også så på spissen at man forstår hva man sier, og hvorfor man har gjort som man har gjort. Jeg forlot misjonssambandet i sin tid fordi jeg ikke lenger kunne dele deres kirkesyn og sakramentale praksis med den såkalte frie nattvær, der lekfolk uten ordinasjon får rett til nattværen på omgang. Og det var den helt konkrete årsaken til at jeg gikk ut derfra, for jeg var kommet til en overbevisning om at det var en feil praksis. Ut fra skriften fant jeg det ut, og ut fra studier i teologi. Jeg redegjør ikke for det i foredraget mitt, men det var den ene og alene grunnen til at jeg forlot misjonssambandet. Mitt endrede syn på dette. Og det som er interessant ved det, er kanskje ikke akkurat hva det var, men det at når du har kommet til en overbevisning, så må overbevisningen få konsekvenser, ellers er det ingen overbevisning. Du har ikke kommet til en overbevisning hvis du lar humla suse. Tror du på noe, så må du følge troen din. Og når jeg hadde kommet til en overbevisning omkring feil praksis og et feil kirkesyn i misjonssambandet slik jeg så det, så måtte det få konsekvenser. Jeg måtte altså gå til et sted hvor det var en ordnet tjeneste med ord og sakrament. Og i den sammenheng jeg da fantes, i en luthersk sammenheng, så var det den norske kirke som var det næreste å gå til. Og så var jo egentlig der jeg var døpt, og hørte til sånn rent medlemsmessig allerede. Men i misjonssambandet brydde oss ikke så mye om det medlemskapet. Så jeg kom dermed inn i den norske kirkes mer samlede fold, gjennom et endret syn på embete og sakramentsforvaltning. Så hva var min viktigste lærdom av disse to utgangene, mine to exodus? Den viktigste lærdom av dette er at troen leder oss på en vei og må få konsekvenser. Veien til oppbrudd og det at tro og overbevisning må få konsekvenser, også når konsekvensene er så konsekvensrike at det handler om å forlate et miljø der familien hører til, et fellesskap man har tilhørighet til og røtter i, og de smertene som det følger med, da vitner man om troens overbevisning. Det var lærdommen, og dette har vært ganske konsekvensrikt og krevende valg å ta,
og et stort sosialt og åndelig sprang. Nok om det. Når det gjelder den norske kirke, så er bildet større. Men gradvis så kom jeg til en erkjennelse av at troen min ikke fant seg hjemme der. Det ble etter hvert tydelig for meg at min kristne tro og bekjennelse på mange punkt var hjemløs i denne sammenhengen. Både spirituelt og teologisk. Delvis fordi den norske kirke i stadig økende grad var villig til å forhandle om sitt apostoliske trosgrunnlag. Mens den norske kirke seilte bort fra sitt apostoliske læregrunnlag, søkte jeg meg desto mer i mine studier tilbake til hva er det vi bekjenner når vi bekjenner at kirken er apostolisk og katolsk. Og da ble det også forståelsen av hva det var å være protestantisk ble klarere for meg. Og den protestantiske krise mer åpenbar, fordi den har løsrevet seg fra tradisjonen som er bærer av det katolske og apostoliske overlevering. Og her var jeg som kristen blitt altså en fremmed i min egen kirke. Og jeg opplevde at hele den kristne tro var blitt fragmentert. Jeg synes det er et bilde jeg liker å bruke. At troen er blitt fragmentert, løst opp i masse enkeltdeler, som ikke lenger henger helt sammen. Så man kan si noe sant i det ene øyeblikket, og i neste øyeblikket så er man kjetter. Fordi puslespillbrikkene er ikke lagt. Og man mangler mange brikker. Og man sitter der med en kristen tro som er splittet opp i enkeltelementer uten den sammenheng som kirkens tro og tradisjon holder sammen troen i. De bånd som binder troen sammen. En apostolisk trosoverlevering. Men i dette kaos av brikker som manglet og ikke var på plass, så åpnet det seg i stedet en velsignet rikdom i å søke seg mot katolsk teologi, mot katolske teologer, og jeg smugleste det lenge før jeg noen andre visste det. Der fant jeg at den apostoliske tro og overlevering er levende til stede i vår tid, i vår verden i dag. I sin fylde i den katolske kirke. Og særlig Josef Ratzinger, senere pave Benedikt, og den katolske kirkes katekisme, den er ganske godt brukt, fant jeg fram til fred i troen og til kirken. For der fant jeg kirken. Jeg var på en liten tur til Roma for et par år siden, og der var vi i reisefølge, og vi satt og snakket sammen i lobbyen på hotellet, og så var det en dame der som lurte på hvorfor all verden jeg var blitt katolikk, og vi hadde ikke tid til å snakke om det. Jeg hadde ikke tid, så jeg måtte gi et veldig kort svar. Og det eneste jeg rakk å si, det var at fordi det er kirken. Og hun himlet litt med øynene og visste ikke helt hva hun skjønte å svare, men det var egentlig nok å si det sånn. Som troende har jeg vært på en pilgrimsvei som steg for steg har ledet meg fram til kirken og til min konversjon. Og det har vært en virkelig hjemkomst. En virkelig hjemkomst. Her har min kristne tro kommet hjem til seg selv. Og brikkene i min tro faller på plass. Og nå kjenner jeg ikke alle brikkene enda en gang, men det er veldig gøy å sitte og legge det puslespillet. Fordi at det er en sånn rikdom å øse av. Bare de to vi ble mint om i messen i dag, er jo noe å glede seg over en hel dag og i morgen også, men det er en ny å vinne, så da må vi kanskje ta tak i den brikken. Men kirkens historie er full av disse brikkene, og vi husker de. Vi tar vare på de. Og det er til glede og oppmuntring i troen, og det kristne livet, og kallet, og tjenesten, og alt. Så det har vært en gjenkomst. Og her har jeg funnet min plass. Og jeg har ikke tenkt å finne noen annen plass. Jeg er ikke en slik sjel som liker eksoduser. Brikkene i min tro faller nå på plass, og boken min redegjør for de ulike stadiene som jeg har vært igjennom fram mot det å bli katolikk, ved å vise til hva jeg har jobbet med. Endring i kirkesyn, forståelsen for det kirkelige embetet, vandring fra en rendyrket ordets spiritualitet. Jeg kommer fra en veldig rendyrket ordets spiritualitet til en sakramental spiritualitet. En fordypning i forståelsen av kirkeretten, av bispembetet, av kallet til kommunion, den salige jomfru Guds mor Marias inntog i min teologi og i mine bønner har vært veldig rikt.
erfaringen av de helliges forbønn og bønnesvar. Aksept for Peters embete. Felles erklæring om rettferdiggjørelsen mellom den katolske kirke og det lutherske verdensforbund var viktig for meg. Kanskje ikke for alle, men for meg har den vært viktig. En ny forståelse av de hellige samfunn som åpner seg opp på en helt annen måte i det katolske fellesskapet. Alt dette er stadier jeg beskriver i boken, og nå skal jeg ikke si mer om boken. For samtidig så er det grunnlag for å sette min konversjon inn i en større kontekst. Min historie rommer for så vidt et personlig vitnesbyrd, og et personlig vitnesbyrd har alltid begrenset betydning. Men jeg har lyst til å sette mitt vitnesbyrd inn i en større sammenheng gjennom det som nå da skal bli fordypning og utvidelse i det følgende. Jeg vil gjøre det i form av tre punkter. Og det er her jeg kanskje kan virke litt polemisk på min fortid. Min vei til den katolske kirka har vært en vei bort fra en doketisk eklesiologi. Jeg skal forklare litt det nærmere. Min vei, nummer to, min vei inn i den katolske kirka har vært en vei inn i troens mysterium. Og punkt tre, en protestant er turist i kristenheten. Disse tre punktene skal jeg forsøke å forklare i tur og orden, og når jeg har gjort det, så er jeg ferdig. Første punkt. Min vei til den katolske kirka har vært en vei bort fra en doketisk eklesiologi. Her var det flere fremmedord. Et hvert forsøk på en åndeliggjøring og spiritualisering, usynliggjøring av kirken, bort fra dens ordinerte opphav i Jesus Kristus, er et uttrykk for en eklesiologisk doketisme. Og med doketisme så sikter jeg her til det forhold at den ytre kirke, slik den fremtrer i verden med sine embeter, sakramenter og ordninger, har null verdi, eller liten verdi, eller bare funksjonell verdi. Slik at kirken i sitt ytre bare er tilsynelatende kirke, og den flyter rundt som en slags formløs skikkelse som vi kan velge hvordan vi forholder oss til, og hvordan vi skaper etter vårt eget forgodtbefinnende. Da kan det oppstå mange frikirker i sånn eklesiologi, det kan oppstå mange sekter i sånn eklesiologi, det kan til og med oppstå folkekirker i sånn eklesiologi, hvis bare kongen vil. For å bruke Ludvig Sopes bilde, at kirken i egentlig forstand er et usynlig stillas. Den synlige kirken er et stillas på den usynlige kirke som er den egentlige. Ludvig Sope var den store eklesiologen, kirkelæreren, altså læreren om kirken til misjonssamband. En rett forståelse av inkarnasjonen, og det er viktig, det er teologisk fundamentalt for meg, en rett forståelse av inkarnasjonen fører nemlig til kirken. Hvis du lærer rett om Jesus Kristus, hvis du virkelig går inn og lærer rett om Jesus Kristus, så må du havne i den katolske kirke. Det er en sterk påstand, men det er min påstand i kveld. Fordi det er det det egentlig handler om, Kristus. Dersom noen påstår at det var kirkesynet som ledet meg til den katolske kirke, da er det egentlig bare delvis sant. En av de viktigste grunnene til min konversjon bunner i min forståelse av kirken, det er riktig, men dette handler ikke om kirkesyn. Det er en ganske ørkesløs debatt. Men det handler om kristologi og om forståelsen av inkarnasjonen. Jeg skal bruke litt tid på dette, så kanskje dere griper det. Uten at vi får tak i dette fundamentet i Kristus, i kristologien, blir det bare en diskusjon om kirkesyn og meninger. Og som katolikk så finner jeg den debatten formålsløs og uinteressant. Apostelen Johannes skriver i Johannes evangeliet: I begynnelsen var ordet, ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Han var i begynnelsen hos Gud. Alt er blitt til ved ham. Uten ham er ikke noe blitt til av alt som er til. Når apostelen uttaler at alt er blitt til ved ham,
så mener han at da er dette et ontologisk, et virkelighetsmessig utsagn som åpenbarer selve virkelighetens dypeste mysterium, at hele den eksistens vi lever i, ånderiet beveger oss i, er skapt i ham og ved ham og til ham. I Kristus. Alt er skapt, blitt til ved ham, og uten ham er ingenting blitt til uten alt som, av alt som er til. Verden er blitt til ved Jesus Kristus. Den fysiske, konkrete, synlige verden. Alt det skapte er blitt til ved ham. Han er skapelsens urgrunn og årsak. Og man kan ikke understreke det skarpt nok, at hele vår eksistens, uansett hvem vi er, hva vi tror, hvor vi bor, når i historien vi er født, har sitt opphav i Gud, den treenige, som skapte verden ved sønnen. Dette er apostelens ord om det skapte, om det synlige og konkrete. Og når det synlige, skapte og konkrete, alt vi ser og ikke ser, er skapt ved ham og til ham, da sier det noe om verdien av virkeligheten og det synlige. Nå er ikke dette mysteriet, at alt er skapt i han, bare noe som er åpenbart i ord, så vi kan tenke at det er sånn. Det er sånn. Det er ikke en åndelig sannhet. Det er en fysisk sannhet. Men apostelen fortsetter, og ordet ble kjød. Ordet ble menneske, tok bolig iblant oss. Og det er inkarnasjonen. Dette at Gud er blitt menneske, har Guds rike kommet nær, like konkret og fysisk som vi er skapt i ham, og ved ham, og til ham, så er Guds rike kommet nær ved ham, da han ble menneske og tok bolig iblant oss. Vi kunne se på ham, sier apostelen, vi kunne ta på ham, vi kunne høre ham, han var et sant menneske midt iblant oss. Og dette undret skjedde ved et stort mysterium, inkarnasjonsundret, i den salige jomfru Guds mor Maria, som hun får del i dette mysteriet på en helt spesiell måte. Hun som selv var et menneske og en skapning. Inkarnasjonsmysteriet er grunnleggende, ikke bare i forståelsen av Kristi person. Vi behandler liksom Kristus og Kristi person og sånn i teologien for seg, og så kaller vi det kristologi, og så snakker vi om kirken, og så har vi det for seg, og snakker om eklesiologi. Men disse tingene henger veldig nøye sammen. For inkarnasjonen er ikke bare en åndelig sannhet, den er skapt virkelighet. Jesus Kristus er kommet nær i kjøtt og blod. Og på samme måte som vi kristne må bekjenne at Jesus er Gud, Guds sønn, evig og ett med Faderen og Ånden, så må vi samtidig bekjenne at Guds sønn er blitt menneske, og selv den mest ateistiske historiker må erkjenne at denne Jesus har eksistert. Hva vi tror om han, det er kirkens tro. Men han ble et menneske, Jesus av Nazaret, og vi tror at han er Messias, den levende Guds sønn. Og dette siste, at Guds sønn er blitt menneske, er av avgjørende betydning for hvordan vi forstår den skapte virkelighet, og derfor også kirken, som den synlige og konkrete manifestasjonen av Kristi mystiske kropp i verden. Kirkens sendelse, Jesu kall av apostlene og sendelse av dem, de embeter som springer ut av apostlene, som innsatte eldste og biskopper i byer og på hvert sted, ordninger, kirkerett, sakramental gyldighet, døpte medlemmer, alt som springer ut fysisk av Kristus og hans gjerning og kalles apostlene, det er konkret, ytre, synlig virkelighet som har sprunget ut som en kilde fra Kristus og like ut til hele verden. Og når vi er her og feirer messe i dag, så er vi en del av den strømmen. Den er synlig, den er konkret. Her har vi ordinert prest. Her har vi synlige sakramenter. Vi får del i sakramentet som virkelig er Jesu reale nærvær i verden, midt iblant oss. Og vi som hans døpte lemmer er Kristi mystiske legeme, synlig og konkret, vi også.
tilbake til doketistene. All doketisme har det felles med gnostisismen, nemlig dette at den flyr bort fra den skapte og inn i åndeligheten, uten kropp. Uten ordninger, uten det som holder det sammen. Slik at troen egentlig bare blir ideer. Ideer som svever rundt i hodene på våre, som vi kan stille oss i forhold til om de er sant eller ikke. Men virkelig, det blir de egentlig ikke da. Virkelig, det er det vi oppfatter som fysisk og konkret. Noe vi kan tro på, ta på og bekjenne oss til. Og at vi i det konkrete kan se også mysteriet, det vi ikke kan ta på fysisk. Men hvor det fysiske representerer. Som om alle ting beveger seg rundt uten en i et usynlig tankerom, det var det jeg har sagt, ja. Det er doketismen. Jeg synes det er godt med gode tanker. Og jeg vil ikke harselere over folk som har en åndelighet der de sier det ble så godt for meg å tenke på. For det er godt å kunne trøste seg til gode tanker og ikke minst Kristi løfter. Det er noe som er godt å tenke på og støtte seg til i livets motbakker og hverdager. Så det er godt for meg å tenke på. Men av og til så kan det være godt å få lagt en hånd på hodet og høre absolusjonen. Det kan være godt å minne sin dåp med vievann. Det kan være godt å høre messesangen fra andre som bekjenner troen når din tro er svak. Det er den fysiske, konkrete kirke som bærer oss sammen i et hellig samfunn. Og da er det ikke bare en tanke som er god å tenke på. Da kan du faktisk bli båret som den syke til Jesus på en båre av de andre som tror. Det er kirke. Ja, det kan være mange ting det er godt å tenke på. Og sjelens liv er skjult for menneskene. Men Gud ser vår sjel. Men kirken har alltid måttet stå opp imot den tanken når den blir rendyrket. For da nærmer den seg lett gnostisismen. Alt skapt har nemlig den dypeste mening i dobbelt forstand. For det første fordi alt er blitt til ved ham. Og for det andre fordi Kristus selv har trådt oss nær personlig. Og gjennom sin inkarnasjon ordnet virkeligheten for kirken. Han kom til jorden for å ordne en kirke. Og den skulle stå til han kommer igjen. Dette er det viktig at vi får tak i. Kirken har ordninger som helt konkret springer ut av Kristi sendelse, ordinasjon. Jesus har i sitt grunnlag ordnet hvordan kirkens liv i verden skal være. Det betyr at alt som hører kirken til, det har sitt utspring i ham. For eksempel, Peters embete springer konkret ut av Kristi ord. Du er Peter, og på denne klippet vil jeg bygge min kirke. Og ordene er klare nok, og det er ikke det eneste som understreker Peters plass i apostelkollegiet og i kirken. Peters embete, at det alltid i kirken skal være en leder, og på Peters embete vil Gud bygge kirken. Og jeg gir deg himmelrikets nøkler, og det du binder på jorden skal være bundet, og det du løser på jorden skal være løst. Apostlenes autoritet, de som hører dere, hører meg. Det sakramentale embetet springer ut av skjærtorsdagsmåltidet der Kristus ordinerer apostlene til å gjøre dette til hans i hukommelse. Dåpen, katekesen, misjonen springer direkte ut av Kristi ord når han har de apostlene foran seg og sender de ut til hele verden. Og gjør mennesker til disipler i det dere døper dem og lærer dem å holde alt som jeg har befalt dere. Så det springer ut konkret og fysisk fra Kristi kall og innsettelse av apostlene som igjen har lagt sine hender på Herrens tjenere. En avdød dominikanerpater, Ambrosius Lutz, han kunne skrive «Kirkens innerste vesen». Kirkens innerste vesen, skal vi se,
menneskehetens organiske forening med Kristus. Ikke organisatorisk. Organisatorisk, det kan mange menneskelige samfunn og fellesskap være, men kirken også organisatorisk, men den først og fremst organisk forenet med Kristus. Og dette ikke utelukkende en åndelig virkelighet. Det en virkelighet som trer oss nær og reell i det vi kommer i kontakt med kirken og kirkens liv og sakrament. Gjennom kirkens ytre, synlige og konkrete embeter, sakramenter, tjenester, gaver, misjon, blir mennesker organisk forenet med Kristus. Så min vei til den katolske kirka har vært en vei ut av en protestantisk eklesiologisk doketisme. I misjonssambandet den doketiske eklesiologien fullstendig rådende. I og med at vennesamfunnet eneste basis for forståelsen av kirken, og det det gamle slagordet i kyrkja, men ikke under kyrkja, det ikke det så viktig lenger heller, men det var noe det de sa en gang, var det eksakte uttrykk for dette. I kyrkja, men ikke under. Altså, jeg forstår ikke lenger hva det betyr, men det kunne jo bety noe sånn at de ikke tenkte å bry seg om biskopen. Et slikt slagord selvsagt en teologisk meningsløshet, og har ikke denne organiske livsforbindelsen med den inkarnerte Kristus, men man altså, håper jeg sier, at det minste vi trenger en biskop. Da har man ikke forstått bispeembetet som enhetens embete, og som hode på den lokale kroppen. Det en ren åndeliggjøring av kirken, det vi finner der. Litt vanskeligere for oss blir det når vi kommer til den norske kirke som sådan. De har kamuflert sin doketisme atskillig bedre. Fordi man har en luthersk ordningsteologi. Og da forholder vi oss til ytre ting. Da forholder vi oss til liturgi, vi forholder oss til embeter, vi forholder oss til orden og kirkerett og mange andre ting som viktige for å forstå kirken. Og den lutherske eklesiologi har dette, og Luther var opptatt av dette med ordningsteologien. Luther var veldig god på det. Og de måtte tenke dypt og mye for å klare å finne på eklesiologi som ikke nødvendigvis var avhengig av paven og de katolske biskopene. Så den norske kirke kommer litt på siden av hvordan vi rett og slett kan dømme om misjonssambandet. Men dog allikevel på en slik måte at også den protestantiske eklesiologien til syvende og sist må tåle i hvert fall å debattere den doketiske anklagen. Slik alle som ikke står i en organisk forening med Kristus må tåle. Her spiller den apostoliske suksesjon nemlig en vesentlig rolle i forståelsen av dette. På protestantisk hold det en av de vanskeligste økumeniske temaene. Forståelsen av apostolisk suksesjon og sakramentenes gyldighet og embetenes gyldighet. Men dette viktig i kirkens tradisjon å holde fast på. Fordi dette en del av den skapte virkelighet som springer ut av Kristus, sendelsen av apostlene og deres etterfølgere. Embetsteologien i den lutherske kirke en ren ordningsteologi, mens embetsteologien i den katolske kirke sakramental. Man kan si mye mer om det, men det en vesensforskjell. Her ligger en dyp og vesentlig forskjell i den katolske kirke som anser presteembetet som fullt gyldig når det først står i en sakramental enhet med Peters embete og med den apostoliske suksesjon. Derfor betyr apostolisitet noe. Derfor betyr apostlene og deres tjeneste og deres fullmakter noe. Og man kan ikke bare ta de til seg og si at de mine uten at de gitt av en myndighet som selv har mottatt de og har myndighet til å gi de videre. Alt dette springer ut av apostlenes autoritet, og slik har det vært i kirken gjennom tidene. Mange politikere, keisere og andre har prøvd å intervenere i dette maktforholdet, av og til også til ulykke for kirken, men likevel, grunnlaget der står fast. Like som Faderen har sendt meg, sender jeg dere. Jeg liker å kalle de ordene for den første kirkerett.
Derfor betyr Peters embete noe, fordi det ordinert av Kristus selv. Derfor betyr eukaristien noe, fordi den ordinert av Kristus selv. Derfor betyr apostlenes hender noe, fordi Kristus selv la sine hender på dem. Det er ikke likegyldig hvilke hender som forretter, fordi de skal være sendte, bemyndiget, ordinert av Kristus. Derfor betyr bispembete noe, fordi det springer ut av Kristi ene embete som sjelenes tilsynsmann, og hyrdeoppdraget for menigheten er betrodd kirken. Det er det det er å være biskop. Fød mine lam, vokt mine får, gjet mine sauer. Derfor betyr sakramentene noe, dåpen, fermingen, skriftemålet, ekteskapet, disse konkrete, ytre, sakramentale, ikke bare tegnene, men gavene, som også sykesalvingen er, fordi de er Guds gaver til kirken, de har gitt oss, skapt og gitt oss. Bruk disse midlene til frelse, helbredelse, renselse og helliggjørelse av mitt folk. Derfor betyr det noe at hendene til de som velsigner, celebrerer, ordinerer, har myndighet fra Kristus og kirken. Hva kirken gjør, har den dypeste mening i enheten med Jesus Kristus, og det er her det inkarnatoriske ligger. At den er sendt til å virke i verden. Og jeg tror jeg må bla litt fort i manuset nå, så jeg kommer meg igjennom. Jeg vil bare lese noe som sammenfatter dette et bibelord, og så hopper jeg over noen sider i manus rett og slett, for jeg vil ha de to andre punktene også. Efeserbrevet understreker det vi nå snakker om. Men vi skal være tro mot sannheten i kjærlighet, og i ett og alt vokse opp til han som er hodet, Kristus. Ut fra ham blir hele kroppen sammenføyd og holdt sammen av hvert bånd og ledd, alt etter den oppgave hver enkelt har fått tilmålt, så kroppen vokser og bygges opp i kjærlighet. Her ser vi den organiske foreningen med Kristus som pater Lutz talte om. Og så går dere glipp av mange godbiter, men nå hopper jeg litt. På tallet der. Andre punkt. Min vei inn i den katolske kirke har vært en vei inn i troens mysterium. En som har skrevet konversjonsbok, det er vist flere som gjør når de konverterer, det betyr så mye for dem at de skriver bok. Og en annen er Nina Karin Monsen. Og hun kalte sin konversjonsbok for «Inn i virkeligheten». Og det var nesten synd at den titelen var oppbrukt, for det er veldig talende. «Inn i virkeligheten». Det er godt sagt, for hva slags overskrift kan man sette over en konversjon? Jeg kunne gjerne satt det på min egen, at det handler om å gå inn i virkeligheten på en dypere og sannere og mer helhetlig måte. Katolsk tro er å, er å favne om virkeligheten, eller også la seg omfavne av den. Og det betyr at perspektivene på livet og på verden og på kulturen og på veldig mange andre ting, de utvider seg, de blir ikke innskrenket, de blir større. Virkeligheten er stor og svimlende, og den katolske kirke favner om virkeligheten, og vi som katolikker lar oss omfavne av den. Hele den bibelske åpenbaring og kirkens tro spenner dørene opp mot den virkeligheten som er skapt i Kristus Jesus. Alt synlig og usynlig som vi bekjenner i Nikenen. Og la meg bare kort ta noen få eksempler på hvordan dette har beriket mitt trosliv å komme inn i denne virkeligheten, inn i åpne døren inn til troens mysterium. For jeg har måttet reflektere litt over de liturgiske forskjellene jeg var vant til fra den norske kirke, og nå møter i den katolske messen. Og en av de tingene som jeg har møtt, og som er litt forskjellig, det er jo synsbekjennelsens form. Det tok litt tid før portene inn til den katolske ordlyden liksom ble min. Jeg likte bedre den jeg hadde med fra før. Det åpnet seg ikke umiddelbart den katolske kirkes synsbekjennelse, at den var, jeg la meg ikke hjertet mitt sånn i den en gang. Min tidligere synsbekjennelse var sånn: Hellige Gud, himmelske far, se i nåde til meg, syndige menneske, som har krenket deg med tanker, ord og gjerninger, og kjenner lysten, eller den onde lyst, i mitt hjerte.
For Jesu Kristi skyld, ha langmodighet med meg, tilgi meg alle mine synder, og gi meg å frykte og elske deg alene. Altså her er barnekårets direkte ånd, Abba far, rett vertikal linje. Jeg og Gud, mot deg alene har jeg syndet, ber David i salm 51, og det er en veldig barnlig rett opp og ned linje i den bønnen. Mot deg alene har jeg syndet. Og det hender at jeg ber den bønnen fortsatt, i mitt lønnkammer, og jeg er glad i den. Jeg har en barnlig og direkte tilgang til Faderen, som jeg ikke har mistet som katolikk. Hvis noen skulle tro at nå må jeg gå via alle helgener for å komme til Faderen, så kan jeg altså komme direkte i Jesu navn. Men jeg står i et rikere fellesskap med de hele likevel. Men dette er en veldig sånn direkte, vertikal bønn. I messen så bekjenner jeg ikke bare for Faderen, men for dere alle. Og for jeg bekjenner for Gud den allmektige og for dere alle at jeg har syndet meget i tanker, ord, gjerninger og forsømmelser ved min skyld. Derfor ber jeg den salige jomfru Maria, alle engler og hellige, om å be for meg til Herren vår Gud. Nå er jeg faktisk mer glad i den. Men det er fordi at den åpner portene til det fellesskapet som også er horisontalt, og som er skapt, og som jeg er en del av, og som jeg trenger å bli båret av. Og som synden er ikke bare relasjonell vertikalt. Den er vel så mye relasjonell horisontalt. Det er mine medmennesker jeg synder mot. Og synsbekjennelse handler om forsoning med mennesker og med Gud, og med kirken. Det er et viktig poeng i skriftemålet, at vi forsones med kirken for igjen å kunne ta del i det fulle fellesskapet når vi har syndet. Så her kommer i synsbekjennelsen syndens relasjonelle perspektiv inn, og i mitt forhold til hele kirken som jeg bekjenner meg til. Og dermed så åpner synsbekjennelsen portene ut mot den salige jomfru Maria, alle engler og hellige. Be for meg til Herren vår Gud. Det er en veldig trostyrkende bønn å be, og en veldig sann bønn å be. Ja, nå har jeg egentlig sagt muntlig det som står i manus, så da må jeg bla litt videre. Kirkens liturgi står på en særlig måte som porten inn til mysteriet. Og det er veldig godt å gå på messe, og alltid, enten det er det ordløse liturgiske språket, eller bønnene, eller liturgien og bønnesvarene, eller alt som egentlig er helheten i liturgien, så står det der som porten mot den usynlige, store virkeligheten, som egentlig best beskrives i åpenbaringsboken i Bibelen. Altså den har liksom de store perspektivene på hvordan vi står innenfor Guds trone, og hvordan Kristi offer, lammets blod, betyr noe for oss der ved Faderens trone, Kristi trone. Porten inn til mysteriet, framfor alt eukaristiske offer, med Kristi reale nærvær i brød og vinen, hvor vi kneler. Hele feiringen av messen, der den synlige og usynlige virkelighet føyes sammen i tilbedelsen av den treenige Gud. Og katekismen sier om dette at den liturgiske katekese har til hensikt å føre inn i Kristi mysterium, i det den går fra det synlige til det usynlige. Fra tegn til virkelighet, fra sakramenter til mysterier. Og her er jeg fortsatt en novise, men jeg tror faktisk at det vil jeg være så lenge jeg lever. Fordi at det er så rikt. Visjonen av troen, og da den usynlige virkelighet, har fått en annen betydning i min tro som katolikk enn den hadde som sambanditt. For nå er det ikke lenger en god tanke. Det er en virkelighet også der i den usynlige som er med oss i messen og i troen og i livet. Og jeg selv hatt glede av å få raskt bønnesvar med hjelp fra Sankt Svithun. Ja, det kan jeg vitne om. Veldig spesiell erfaring. Men å være i bønnefellesskap og be om de helliges forbønn, det er riktig.
Visjonen den troende får i messen blir stadig rikere for den som deltar. Der målet vi trekkes mot er å bli ett legeme og en ånd med Jesus Kristus. Tredje og siste punkt. En protestant er turist i kristenheten. Det å være en trofast lutheraner, det ble for meg etter hvert å være en tysklandsfange. Det ble å være en fange av tysk 1500- og 1600-talls teologi, hvis jeg skulle være en trofast lutheraner da. Man kunne jo selvsagt være en utro lutheraner. Men reformasjonen og den lutherske ortodoksi som teologiens prisme, og min store lærefader i teologistudietiden, i hvert fall i begynnelsen, var Carl Fredrik Wisløff. Og han var jo en særegen lavkirkelig lutheraner, mens Bernt Loftestad på den tiden var professor og lutherforsker og var en høykirkelig lutheraner, som ikke helt var på linjen med Wisløff som lutherforsker. Men likevel, jeg forholdt meg til Wisløff sin utgave på den tiden. Så ortodoksien og selve reformasjonsårhundret ble viktig. Det som kom siden med pietismen og sånn, det ble mindre og mindre viktig. Ellers så kunne jeg som protestant da følge med videre i den protestantiske utviklingen. Det vil jeg anbefale hvis man skal være protestant, for det er veldig slitsomt å bli sittende på 1600-tallet. Så bli med da på den protestantiske subjektivistiske veien gjennom opplysningsfilosofien på 1700-tallet, og sette jeg i sentrum gjennom Descartes, og se hele verden gjennom mine øyne, og være dommer over all viten, eller som Schleiermacher redusere hele religionen til en følelse av avhengighet. Eller jeg kunne fulgt med videre i den moderniteten og liberal teologi som fornekter alle dogmer, avmytologiserer undrene, og får en eksistensialfilosofisk overbygning, som har brakt den protestantiske teologi til å bli et rent immanent moralskt anliggende, med modernitetens krav om individets autonome valgfrihet som den bæresende moralske norm. Altså, egentlig så velger vi selv hva vi tror, og hva religion er, og hva kristendom er, og vi kan plukke og gjøre som vi vil i dette koltborum. Da sitter vi også igjen med bare puslespillbrikker og fragmenter. Og slagordet i vår tid er jo at vi velger våre verdier og våre identiteter, og det er ingenting som ligger fast og som er bestemt og som er gitt ved lov eller ved sannhet. Det er slagordet, ja, det har jeg sagt. Det fører alt sammen like frem til feiringen av 500-årsmarkeringen av Luther og reformasjonen, der vi finner bøker som den av Markus Borg. Det er fullmoden frukt av dette. En bok som mener å ha gjenoppdaget kristendommen. Titlen på boken han heter det. En bok som er fri for dogmer, fri for jomfrufødsel, himmel og helvete, moderne mennesker kan ikke tro på sånt, synd og nåde må omdefineres, frelse og tro er begreper som ikke gir mening uten at vi vrir de helt om, så vi ikke kjenner de igjen. Dette er ikke engang keiserens nye klær, dette er gammel vantro i samme gamle forkledning, og hvis man blar litt i teologihistorien, så kommer sånne bøker, i hvert fall med sånn 50-100 års mellomrom. Så kommer det sånn og blir veldig store suksesser, og man tror man har sett lyset. Den er jo fullstendig lukket for den mystiske visjon av virkeligheten som kirkens tro bærer. Jeg hører som kristen hjemme i en helt annen sammenheng i den utviklingen som den protestantiske teologi har ledet til, og det er derfor jeg etter hvert ble så hjemløs. Jeg hører ikke hjemme i en sånn kontekst. Min tro er borte der. Jeg kunne blitt vantro av å fortsette å være der. Jeg kunne miste troen. Og ha kjent på den. At det faktisk kunne være nære på at så skjedde. For det var ingenting i min kontekst som bar det sammen med meg. Noen av reformasjonens frukter lever i den katolske kirke i dag for å ha sagt det. Det har skjedd ting som vi kan takke reformasjonens for. Men den reformatoriske bevegelse har allikevel på mange måter vært en vandring bort fra apostolisk kristendom og ikke tilbake til apostolisk tro. Fordi fraværet av kirkens tradisjon har spilt en avgjørende rolle i dette trostapet. Som katolikk kan jeg derimot vandre like stødig gjennom alle århundrer, fordi tradisjonen bærer kirkens tro fra slekt til slekt. Den levende tradisjon som springer ut av åpenbaringen i Kristus, Jesus og den hellige skrift.
som stadig fornyes gjennom kirkens liv og vandring I den hellige ånd. Troen like ny I dag, og det legges til I kirkens innsikt hver dag. Ting som kirken kan leve av og ved. Men det neste generasjon som gjerne får gleden av vår tids helgener. Kristus selv har lovet kirken at ånden skal lede oss gradvis fram mot den fulle sannhet. Aldri løsrevet fra Guds åpenbaring, men åpen for det fulle mysteriet. Jeg har en skjellsettende erfaring som protestant. Det blir en liten fortelling nå helt til slutt. Og jeg reflekterte ikke over denne erfaringen da jeg opplevde den første gang. Nå vi I den protestantiske turismen. Det var en erfaring som langsomt førte til ny innsikt. Denne erfaringen fikk jeg helt konkret på Golgata. Da jeg I 1903 var på bryllupsreise I Israel og besøkte Jerusalem. Da var jeg der som protestant, lavkirkelig, turist på dette stedet. Og jeg hadde en erfaring og en opplevelse av å virkelig være en fremmed på Golgata. En utlending, en kulturell og religiøs analfabet på det stedet. Jeg følte meg fullstendig utenfor. Som digresjon bemerket, det ikke til å undre seg over at protestanter har sett et behov for å finne sitt eget såkalte Gordons Golgata. Fordi protestanter fremmede der, og jeg skal forklare hvorfor. Hva møtte meg på Golgata? Jeg hadde kanskje et romantisk forestilling om å se en høyde med et kors. Men det som møtte meg var en kirke. Og den kirken var fullstendig I veien for det jeg var kommet for å se. Slik alle hellige steder I det hellige land påkledd kirker som forstyrrer og forvirrer protestanter. Denne kirken på Golgata var full av folk og gjenstander som var meg totalt fremmed. Som lutheraner og misjonssambanditt. Her var det et alter. Det var det ikke I misjonssalen. Her var det ikoner. Det var jeg ikke vant med. Her var det røkelseskar. Som så ut som juletre. Her var det lys og ulik symbolsk utkledning og utsmykning som jeg ikke skjønte noen ting av. Ga ingen mening. Og jeg oppfattet alt sammen som det reneste juggel. Det hadde ikke noe mulighet for å tale til meg. For jeg var totalt fremmed for dette rommet. Jeg møtte. I tillegg så møtte jeg ikke bare gjenstander der, jeg møtte folk. Det var en kø av mennesker der på Golgata. De kom fra Asia, de kom fra Afrika. Jeg kunne se det på hudfargen at de var fra her og der. Latinamerika, Østeuropa og Søreuropa. Og disse menneskene så noe ikke jeg så tydeligvis, for de oppførte seg helt annerledes. De korset seg og knelte, og noen gråt og... Noen så ut som de ville bli der for resten av livet. De krabbet nær sagt bortom mot alteret. Og de tente lys, og jeg vet ikke hva de ikke gjorde. Men jeg sto der med kamera på magen som en stiv protestant og skjønte ikke bære. Men dette illustrerer hva det vil si å være fremmedgjort for kirkens språk. Kirkens tradisjon, kirkens liv. Alt var jo bare en tanke I hodet på meg, og det var godt å tro på Jesus. Og det fortsatt sant. Men jeg hadde ikke språket som hadde vært overlevert på Golgata gjennom århundrer. Så da må man jo finne seg et Gordons Golgata, da, som ser ut som en hage. Som ser ut som sånn som vi ser det tegnet I barnebibler. Det som dette illustrerer samtidig at disse menneskene så mysterier som ikke jeg så. Men som jeg I dag aner, og som jeg også bøyer meg for og kneler. Nå det som om jeg liksom presses ned, før jeg har bestemt meg for om jeg skal knele eller ikke, så presses jeg ned. Det noe der som hellig. Min protestantiske holdning på Golgata var ganske selvrettferdig den gangen. Jeg hadde ingen innsikt om at jeg hadde noe å lære her. Jeg syntes faktisk synd på de menneskene som kom fra alle verdenshjørner og drev med avgudsdyrkelse, og korsing, og kyssing, og kneling av ikoner og symboler. Jeg så på de som hedninger, som forholdt seg til stokker og stein. For jeg skjønte jo ikke hva de drev med.
Ordet alene var som sagt min spiritualitet. Symboler hadde jeg ikke. Det ytre hadde jeg ikke. Det konkrete hadde jeg ikke. Jeg var på plass i min gnostiske religiøsitet. Og hvis jeg hadde kunnet en gang, nå var jeg ikke så brutal da, så ville jeg rense tempelet for dette her. Fordi det sto i veien for Jesus Kristus. At det var jeg som var blind, det falt meg ikke inn da. Det har tatt lang tid for meg å erkjenne at det var jeg som var blind. At det som Chesterton sier i sin konversjonsbok, at protestanter er skakkjørte katolikker. Det falt meg ikke inn den gang, men det falt noen brikker på plass. Men jeg bare begynte å lytte til også det. Og ta det inn over meg, at det, kanskje det var jeg som skulle endre meg inn mot det som er den felles kristne tro overlevering. Det har i hvert fall blitt slik. Jeg var en gang en kristen løsrevet fra helheten. Det jeg manglet. De bånd som holder ting sammen. Som bærer det hele fram mot fullendelsen. Det har jeg funnet i den katolske kirke. Og mine fragmenter har jeg med meg, men de har funnet sin plass i bildet. De har funnet en plass i bildet og i sin helhet. Den katolske kirke bekrefter stort sett alt det jeg trodde fra før. Men bare utvidet det og satt det i sin rette sammenheng. Til slutt. Pater Pollestad har fortalt meg at kjetteriet er veldig orikt. Så nå har jeg vel avslørt meg selv. Takk for oppmerksomheten.